Hei, i denne videoen skal vi se på hvordan du kan lage kurs på elearning.no og hvordan du kan bruke funksjonen for å hurtigstarte din kursproduksjon. Fra hovedmenyen så klikker du på kurs. Du klikker deretter på lag et nytt kurs. Skriv navn på kurset. Her skal vi lage et HMS-kurs. Velg en mappe å putte kurset i. Og det er et nettkurs, altså et e-læringskurs. Klikk på neste. Og her får jeg da valget enten starte med et helt tomt kurs, men jeg ønsker å bruke et automatisk forslag basert på mine emner. Da kan jeg først velge hvilket tema jeg vil bruke her. Så i dette tilfellet vil jeg lage et HMS-kurs. Da velger jeg denne helsemiljøsikkerhet-tema. Så kan jeg skrive mine emner her, et emne per linje. Og da legger jeg inn det som jeg ønsker å ha som kapitler eller moduler i mitt kurs. Da. Jeg kan legge på en per linje her, og det blir da en leksjon. Trykk på fullfør. Da blir kurset opprettet. Og da kan vi se at ikke bare er kurset blitt opprettet, men jeg har også fått et bilde på kurset, og jeg har fått en rekke med sider her. Til høyre her så ser vi at jeg har fått leksjoner, jeg har fått en introduksjon, så har jeg fått disse tre egne leksjonene som jeg la inn navn på, og så har jeg fått en oppsummering på slutten. Hvis jeg da trykker på forhåndsvis kurs her, så kan jeg da teste, velge en testperson, opprett forhåndsvisning, klikk for å starte, og da vil jeg se hvordan dette kurset ser ut for en kursdeltaker. Trykk på fortsett for å starte. Her ser jeg igjen at jeg har fått denne strukturen med introduksjon, og så mitt første emne med introduksjon, læringsmål, del 1, del 2 og en oppgave på slutten. Tilsvarende for det neste emnet og tilsvarende for det tredje emnet og en oppsummering til slutt. Så her har jeg fått masse ferdig innhold laget, og jeg kan gå da inn etterpå, justere tekst og endre på bilder, justere på innhold i lister og så videre. Men mye av jobben er gjort her. Jeg klikker på den første siden for å gå inn på den. Velkommen til dette e-læringskurset. Her er det da lyd også som er lagt på. Og da er tekst som jeg kan da gå inn og endre og skrive min egen tekst. Det er bilder. Jeg klikker videre. Her er det lagt opp overskrifter og tekst som du kan da bytte ut med ditt eget innhold. Der er lagt inn eksempel på video. Så hvis du vil lage din egen video i kurset her, så kan du gå inn og bare legge inn link til din egen video. Hvis du ikke ønsker å bruke video, så kan du bare slette den siden fra kurset. Hvis du ønsker hjelp fra oss til å lage videoinnhold, så kan du ta kontakt med oss. Og så kommer da de ulike emnene her, med introduksjon, ulike læringsmål. Her kan du legge inn det du ønsker. Her er det da mer innhold med forskjellige layouter. Du kan da gå inn og endre på tekst her og flytte rundt og endre på det du ønsker. Og så er det eksempel på quiz her med spørsmål og svar. Her kan du da legge inn dine egne spørsmål og svar som du ønsker. Og så videre til neste kapittel, neste emne med læringsmål og så videre og så videre. Så da hvis du går tilbake som administrator, går inn på kurset her, så har du da mulighet til å bare gå inn, klikke på kursinnhold, og så kan du da skrive din egen tekst. Og formatere den sånn som du ønsker, og eventuelt flytte på bildet, endre bildet, slette bildet, alt etter sånn. Trykk lage endringer. Og kan gå videre da til neste side. Her var det noen læringsmål som vi satte på en liste. Det var jo da vist på denne måten, med en såkalt split. Så hvis jeg da ønsker å endre noe på overskriften her, så går jeg bare inn på rediger innhold, og så kan jeg da skrive noen overskrifter som jeg ønsker å bruke selv da. For eksempel sånn. Endre på teksten her, lage endringer. Trykk forhåndsvis side, og da vil se min egen tekst bli lagt inn på siden her. Og sånn fortsetter du gjennom de ulike sidene her, tilpasset til ditt eget formål. Quiz,
Legg på dine egne spørsmål, legg på dine egne svar, lage endringer. Og da er du kommet langt i å lage ferdig ditt eget kurs. Så dette var en gjennomgang av hvordan du kan opprette et kurs, få hjelp til strukturen, forslag til bilder, overskrifter og så videre, og du da kan gå inn og endre det selv. Har du et ferdig kurs, så publiserer du det til slutt.